Hei, nå skal jeg vise deg hvordan du kan spille spillestemme 1 på Skal vi være venner. Den veldig fin på en xylofon, og her har jeg gjort det litt enklere for oss ved å fjerne den dypeste D-en, den lyseste C-en, og så har jeg i tillegg byttet ut H-en med en B. Det trenger vi. Da det disse stavene vi har behov for. Og så det en ganske lang sang, så nå skal vi starte med selve verset. Og kanskje du bare velger å spille det, og ikke noe mer. Men vi ser nå hvor langt vi kommer ved. Og så husk på at du kan stoppe underveis, og ta pauser og prøve ut selv. All right. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. Sånn går den. Da kan du sette på pause, og så prøver du. Hele refrenget blir på denne måten her da. Da startet vi altså på F. Den var slik. 3, 4. F, F, G, G. F, F, G, G, A. F, G, A. Da skal jeg vise deg hvordan du kan spille mellomspillet på Skal vi være venner på spillestemme 1. Og da, hvis du velger å ta med det også, så skal du legge på den D-en som du fjernet kanskje i sted, for den trenger du nemlig på mellomspillet. Så den grei å ha da på hele sangen hvis du skal ha med mellomspillet også. Da skal vi ta hele mellomspillet. Da starter vi altså på F og A, og så synger jeg litt til også. 2, 3, 4, 7, 7, 8, 9, 10. Da kan du prøve deg. Nå skal jeg vise deg hvordan du kan spille spillestemme 2 på Skal vi være venner. Den veldig fin på et klokkespill som jeg har her. Og nå skal vi først tørrtrene litt på noen av delene. Da skal jeg starte på den lyse F-en. Ok, da teller jeg opp her. 1, 2. Kun den delen skal du prøve, så du begynner altså på F, og så blir det 1, 2. F, E, D, A, E. Det prøver vi. Sett på pause, og så snakkes vi etterpå. Så skal vi fortsette litt, for vi skal spille nesten det samme som i sted,
Men I stedet for å begynne på F, så begynner vi nå på E, og da låter det slik. 1, 2. Vi tar det en gang til. 1, 1, 2. Sett på pause, og så prøver du det. Så kan vi prøve begge de to delene sammen. Og da må vi nesten synge litt til også, for da hører du hvordan dette blir I forhold til sangen. Og da kommer melodien til å gå slik. Da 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 Prøv det samme nå du. Ok, så vi starter altså på det, og så spiller vi en gang på hver tone på D, på Cis, på C, på H, på B, så vi tar to ganger på, og så på A. Ok, vi prøver. Å være venner, å holde hender, slik at du kjenner. Da skal vi prøve oss på denne spillestemme 2, mens vi hører et lite komp til. Og den spillestemmen, den veldig fin, synes jeg, å ha på både vers 2 og 3. Men kanskje ikke hele veien, men så når vi har kommet halvveis ut I verset, at vi begynner å spille da. Det står for så vidt I noten også. Men da prøver vi på det. Så nå synger vi fra vers 2, begynner rett på vers 2, og så ser du hvor jeg kommer inn da, nemlig etter snøen daler stille. Så der begynner vi å spille. Ok, her kommer sangen. Så når høsten kommer, leker gjemsel inn, jeg kan stå, len og regne flammer. Løper rundt med gummistøvler på, snøen daler stille. La en snøball trelle, lage snømann, og skistafett, og være venner, og holde hender, sånn at du kjenner det gjør godt. Da skal jeg vise deg spillestemme 3 på Skal vi være venner. Og det en bassstemme, så jeg har funnet et kromatisk bass, en kromatisk bassrofon. Har du ikke det, så finnes det alternativer, så det står det litt om I boka. Men her skal vi da starte på en ny stev, og så går spillestemmen slik. 1, 2, 3, 4. Da kan du sette på pause, og så prøver du det samme. Da har vi kommet til refrenget. Og her får vi bruk for flere av disse sorte tangentene som vi finner her oppe. Vi starter på en B, så går spillestemmen slik. Og nå tar jeg 4 og 4 takter av gangen, før du skal få repetere. 1, 2, 3, 4. Når du har fått det, så går vi videre, og da de neste taktene, de går slik.
Når du har tatt de fire siste taktene og øvd på dem også, så kan vi prøve oss på hele refrenget. Så starter vi på B-en, og da synger jeg litt melodi til også, så du skjønner hvordan det skal henge sammen. Så tar vi hele mellomspillet, og da synger jeg litt til samtidig. Vi prøver nå. 2, 3, 4.